Konstanse er 7 år. Hun bor på en øy i et hus med en have, sammen med mammaen og pappaen sin og 7 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner og mange flere dyr. Konstanse plukker løvetann for å lage en blomsterkrans. Evelina følger med og lærer. Katten Josefine venter kattunger. I 2 måneder har ungene vokst inn i maven til Josefine. Noen dager senere finner Konstanse og Toralf Josefine med 3 søte små. Etter et par uker tar ungene seg noen turer på egen hånd, men Josefine passer på. Etter hvert får de være med å leke, sammen med menneskebarn, kaninunger og med hverandre. En dag kommer Josefine med en mus. Nå skal de små få noe annet enn melk, tenker hun. Katter er rovdyr og veldig dyktige jegere. En dag finner Konstanse, Toralf og Evelina noen kattunger på låven. De har ingen mamma. De trenger mat og stell. Konstanse tar melk fra Silke og Sofie, hestemelk. Det beste alle unger kan få. Kattungene har fått hestemelk i pelsen, og da trenger de en skikkelig kattevask. Thank you.
Thank you.